Jeg har alltid vært tiltrukket av temaer hvor allmennheten eller myndighetene har en oppfatning eller overbevisning om noe, men hvor naturvitenskapen tyder på noe helt annet. For eksempel ble jeg ekstra nysgjerrig på psykedeliske stoffer etter at jeg leste Folkehelseinstituttet sitt faktaark, som påstod at LSD var avhengighetsskapende, når jeg allerede visste at dette ikke stemte. Så når jeg oppdager slike uoverensstemmelser, så blir jeg egentlig nysgjerrig på hva annet er det jeg eller vi blir fortalt om dette som også er feil. På 50- og 60-tallet var det en stor interesse og drivkraft for å forske på bruken av psykedelika i behandling mot psykiske lidelser. Albert Hoffmann, som først fremstilte LSD, fant raskt ut at stoffet var mektig, men til hvilket bruk. Det ble oppfordret til å forske på LSD, og forskningen viste lovende resultater. Stoffet hadde virkning i behandling mot avhengighet, angst og depresjon. I likhet anbefalte kjemikeren og farmakologen Alexander Shulgin klinisk bruk av MDMA i kombinasjon med psykologisk behandling etter å ha gjenoppdaget stoffet. Det var med andre ord stor nysgjerrighet rundt medisinsk bruk av disse stoffene. Men hva skjedde? Hippietiden kom. Psykedelika ble populært blant motkulturbevegelsen og fikk fort skylden for alt det den voksne generasjonen ikke likte. Selv om mye av skepsisen baserte seg på feilinformasjon og skremselspropaganda, var det likevel ikke helt risikofritt. I 1971 erklærte Richard Nixon War on Drugs for å stoppe den voksende ruskulturen. Psykedelika ble plassert i den juridisk farligste narkotikakategorien. Stoffene i denne klassen hadde ifølge beskrivelsen høyt potensiale for misbruk og ingen godkjent medisinsk bruk. FN ble enig om å legge til visse psykedeliske stoffer på den allerede eksisterende listen over forbudte stoffer. I 1985 ble også MDMA plassert i klasse 1, og i Norge ble psykedelika og MDMA oppført på narkotikalisten over ulovlige stoffer. Dette førte til at forskningen stoppet opp. Men i dag har flere forskere og leger vist ny interesse for medisinsk bruk av psykedelika og MDMA. Flere er overbevist om at disse stoffene kan ha en god effekt i kombinasjon med psykoterapi. Likevel er ikke forskningen der den en gang var, og skepsisen er fortsatt stor blant mange. Så hvordan ser fremtiden ut for medisinsk bruk av rusmidler? Narkotika er en lite presis paraplybetegnelse egentlig, på en rekke rusgivende stoffer som har nok så ulike egenskaper seg imellom. Det er altså gjerne formålet med bruken av stoffet, som ser ut til å være det som avgjør om man bruker begrepet medisin eller narkotika. Vi deler hovedsakelig rusmidler inn i 3 forskjellige grupper ut fra hvilke effekter de typisk har. Sentraldempende stoffer er stoffer som virker sløvende, søvndyssende, ofte angstdempende og krampestillende. Sentralstimulerende stoffer er stoffer som virker oppkvikkende, gir økt energi og demper trøtthetsfølelsen og gjerne sultfølelsen. Psykedeliske stoffer eller hallusinogener er stoffer som har en karakteristisk effekt på persepsjon og bevissthet. Disse stoffene påvirker gjerne hvordan vi oppfatter og tolker sanseinntrykk, følelser og egne tanker. Ingen vet helt hvordan psykedelika virker terapeutisk, men vi vet at de under de rette omstendighetene kan gi dyptgripende mystiske opplevelser som har positive ettervirkninger på ens mentale helse. Forskning tyder på at dette best oppnås ved å forberede personen i forkant, gi trygghet og omsorg under selve opplevelsen, og så integrere opplevelsen i etterkant. MDMA har mange likhetstrekk med psykedelika når det brukes som medisin. Også her blir stoffet tatt under oppsyn, og de mystiske opplevelsene blir brukt i etterkant. MDMA skiller seg altså litt fra psykedelika. Særlig ser det ut som MDMA har effekter som er gunstig å bruke i behandling av traumer. Det reduserer angst uten å virke sløvende, men snarere skjerpende. Det ser ut til å stimulere frem vanskelige og traumatiske minner og psykiske vansker, spesielt i en terapeutisk kontekst, som da tillater at disse traumene kan behandles. En oppfatning mange gjerne har, er at disse stoffene er farlige, og tidligere erfaringer har vist at de potensielt kan være det også. Hvordan kan disse dyptgripende opplevelsene med såpass kraftige stoffer egentlig være trygt? Hvor farlige de forskjellige narkotiske stoffene er, avhengig av hva man mener med begrepet farlig og narkotika. Stoffer er som regel ikke iboende farlige, men de kan ha egenskaper som gjør dem farlige å bruke på feil måte. Mange legemidler er nok så farlige, men de kan brukes på en måte som innebærer lav risiko. I likhet med resten av verden deltok Norge i forskningen på psykedelika på 60-tallet. Her var det hovedsakelig Modum Bad nervesanatorium som sto for behandlingen, med over 2200 LSD-behandlinger, før skepsisen nådde landet og forskningen stoppet opp i 1976.
Bruken av psykedeliske stoffer ved Modum Bad det startet i 1961. Den grunnleggeren av Modum Bad, overlege Gordon Johnson, han var veldig opptatt av bruken av psykedeliske stoffer, LSD, som hjelpemiddel i behandlinga. Så det var ikke en sånn alene LSD-behandling, men det var som et middel i psykoterapien. Den psykedeliske behandlingen foregikk ved at pasientene fikk en dose tidlig på dagen, før de la seg i et rom som var beskyttet for lyd og lys med lite stimulering. Så hadde psykologen eller psykiateren en time på slutten av dagen for å gå gjennom erfaringene de hadde hatt. Når det gjelder resultatet av behandlinga, så gjorde jo Gordon Johnson en etterundersøkelse i 1968, der han sendte ut til alle de 300 pasientene som hadde fått behandlinga. 80% av de 300 spurte svarte på undersøkelsen. Av de meldte 63% at behandlingen hadde hjulpet, mens 10% opplevde negative virkninger, som blant annet gikk ut på symptomforverring. Problemet med mange av studiene fra denne tiden var at de var av nokså dårlig kvalitet for dagens standard å være. En drev ikke ordentlig forskning med det, som kunne dokumentere effekt egentlig. For det er vanskelig å drive forskning på LSD, for kravet til sånne medikamentstudier er jo at en skal ha dobbeltblinde studier, der hverken pasienten eller behandleren skal vite hva slags behandling en får. Og det er veldig vanskelig ved LSD, for det er jo nettopp de der sterke opplevelsene som er poenget. Sånn at det går ikke an å bruke et sånt design som kreves i den medikamentforskninga. Derfor trenger vi ny forskning. For selv om vi har mye gode behandlinger, fungerer ikke disse for alle. Jeg synes vi har så mange gode psykologiske metoder for å behandle depresjon, PTSD og angstlidelser. Så det er å utnytte potensialet fullt ut med de er det viktigste. Men så er det jo at noen, for eksempel ved depresjon, så er det sånn at det er ingen behandlingsformer som er veldig effektive. Ikke nok effektive, det er ikke tilfredsstillende effekt på mange nok. Og det er ingen behandlingsformer som er vist seg å være bedre enn andre, så der er det absolutt rom for forbedring. I motsetning til de fleste andre legemidler trenger man kun noen få behandlinger med psykedelika eller MDMA, kanskje bare 1, 2 eller 3 behandlinger i løpet av livet. Mange av dagens medisiner må tas jevnlig og vil kun lindre symptomer og ha en kortvarig effekt, mens psykedelika eller MDMA-assistert psykoterapi har potensiale for å gjøre deg frisk. Til tross for dette har forskningen gått sakte fremover. Legemiddelindustrien, som kjent, har en viktig rolle i å utvikle og markedsføre legemidler, men siden de tjener mest profitt på medisiner som skal gis over en lengre tid, så er det mindre profitt å hente på å utvikle legemidler som bare skal gis noen få ganger. Spesielt når disse legemidlene er dyre å forske på, hvilket de gjerne er når de er så strengt regulert som noen av disse stoffene er, og samtidig så er ikke disse stoffene så lett å patentere. Legemiddelindustrien legger derimot vekt på at det kun er nytte-risikoforholdet som avgjør om et legemiddel blir godkjent eller ikke. De tar imidlertid hensyn til det økonomiske perspektivet i avgjørelser om hvilke prosjekter det skal forskes på. Det er ikke sikkert at medisinsk bruk av rusmidler er løsningen der eksisterende medisiner og behandling ikke er nok. Men så lenge det ikke er noe forskning, kan man umulig vite om det er tilfellet. Skal skepsis, eksisterende behandlinger eller økonomi være til hinder for potensielt revolusjonerende forskning? Forskning som kanskje kan gjøre mange menneskers liv lettere. Kanskje er narkotika medisin i fremtiden. Vi befinner oss i en tid nå hvor det begynner å feste seg i fagmiljøet. Og likedan ser vi at folks holdninger til disse stoffene er ved å endre seg. Det ser ut som folks holdninger endrer seg fra skepsis til mer nysgjerrighet, og det mener jeg er et ganske godt tegn.